Dette med Exxon 76, som skal gjøre en tekster spotlight på tekstbacken Spax Purebreds. Her har jeg tatt en del blokke. Den tekstbacken har tekstback for ekstremt mange måter. Her er årene, her er nedarårene, der kriper sandstone, noen type sandstone, bricks, wood, woodene, leaves. Her er iron gitter. Jeg skal ta og spåne masse dyr og vise dere deg en etter en. Her har jeg eggene. Så her har vi høno. Der har vi landsbygården. Her har vi ocelot. Her har vi snømann. Her har vi mushroom. Jeg vet ikke hva fra det. Ku. Det var noen sånn som spåner i nærheten på tante end. Er det klart? Her har vi en zombie. Her har vi slime. Begynte å bli litt tankt der, som dere sikkert legger merke til. Så vi tar de her. Her har vi en creeper. Og i den tekstbacken så ser forresten creeperne forskjellige ut fra Gantown. De har også skjelettene og sånn. Det er en spesiell type mod. Hvis jeg bare skal be nå, så er det kilo. Her har vi en gris. En sonnen. En cave spider. En sau. En iron golem. Og av og til er de spekken faktisk røde, så de er også visst forskjellige av det. En ulv, de er også forskjellige av dem. Er det en mod som gjør det? Her tror jeg en blacksprout, ja. De ser også veldig forskjellige av det. Av det blå, av det grønne. En enda mann. Her har vi en pig zombie, så er det forskjellig. I must kill han. Jeg bruker single player command, så har låst kill all til V, så jeg bare killer alle når jeg trenger det. I hvert fall, så her er mange av blokkene. Ender dragon egg, på av lampe, snø, blomster, alle de blokkene som er her. Han har også texturepack for mob biomes, den forrige måten jeg tok på spotlight på, nei. Ikke en farlig, den var den før single player commands. Jeg gjorde ikke en skikkelig god en, fordi du kan ta kill all, du kan ta for eksempel hvis du gjør sånn som dette on, så er super pickaxe enabled, og med diamant pickaxe som er effektivitet 10, så legger du 2 blokker. Det er ganske effektivt, til det er det worldet ditt, men jeg vet ikke helt hvordan man bruker det da. Men i hvert fall, hovedpoenget var her er ull, her er blokket, her er gresskar. Jeg har ikke tatt fram piston. Her har vi et stikkepiston, og her har vi et vanlig piston. Og der har vi lapis, og nå skal jeg bare vise dere alt sammen i NEI. Dette er alle Eitmannet pluss dette da. Nå hvis jeg bare... Nei, det er unødvendig. Men i hvert fall, diamantrustning, jernrustning, Imperial of Enchantments, noe sånt arbeid som er ganske nyttig til dette. Men i hvert fall, det var alt for denne texture pack-modspotlighten.